God og skrekkelig søndag, alle sammen. Ja, siden det er søndag, så passer det jo egentlig bra med litt slow burn skrekkfilm og bare slappe av sammen med familien, sånn som det blir gjort her. Selv om det er nok alt annet enn avslappende, det greiene her. Prater om en spøkelsesfilmklassiker fra så ny som 2001, faktisk. En som ikke er rågammel, men er likevel veldig klassik. Med herlige Nicole Kidman i hovedrollen. Som det står her, Nicole Kidman is pitch perfect, og det er han i den filmen her, og mange andre. Kanskje spesielt i den her, og Eyes Wide Shut, men den kan vi prate om en annen gang. I hvert fall, ja, den filmen her, den heter jo selvfølgelig da The Others. Nicole Kidman, suspenseful, wicked twist of an ending, det er helt klart. Har du ikke sett den her, så har du en overraskelse å glede deg til med slutten, og den skal jeg selvfølgelig ikke spoile. The others, sooner or later, they will find you. Dette er god gammeldags spøkelsesfilm og haunted house thriller. Det her på en stor herregård hvor Nicole, mora i filmen, bor sammen med de to barna sine. Og det skjer merkelige og skumlere ting i løpet av filmen. Jeg har hørt om denne ut at dette er en film som det virker som enten folk elsker eller hater, men liker du en god klassisk spøkelsesfilm, så er dette blant de aller beste, altså. Det er helt klart. Men den er basert på den filmen her på mange måter, så er det en oppdatert moderne versjon av den her fra 1961. The Innocents, eller De uskyldige små på norsk, det har vært laget mange versjoner av det nå. Blant annet en litt nyere versjon som gikk på NRK i sin tid også. Den er jo klassiker, den her også. En av de skummeleste og beste spøkelsesfilmene, det her også. Som sagt, så er The Others, må nok være veldig inspirert av den, siden han er såpass lik. Men hvis du er klar for en litt avslappende og slow burn spøkelseshistorie av den klassiske sorten i dag, så er The Others og The Innocents. Det er en fin dobbeltbild det her, altså. På en søndag så håper jeg at dere slapper av og koser dere skikkelig. Det har jeg tenkt å gjøre i hvert fall med skrekkfilm. Så fram med lakene og la det spøke. Ok, vi høres.